Jeg synes Bamse hoppetau var overraskende tomt, egentlig. Det var mye snuset rundt av høy tempo, så det var slitsomt. Jeg blødde litt for drakta på den klatrestativet. Der, det var definitivt en ordentlig lang avstand mellom hver, så det var, jo, det var kanskje noe av det tyngste sånn rent mentalt. Men det hører med.